lykke til da. Ja, da. Så er det online her og der. Ja da. Smil til kamera. Lærte fra i fjor. Jeg skal i hvert fall ikke ligge først som jeg gjorde forrige gang. Jeg synes det gikk så sakte, ikke sant? Får vi se da. Det blir tøft nok uansett. Bare 90 kilometer igjen.
her. Det var det hun har gjort. Thank you.
kommer ut og får en merke. Det er langt unna, altså. Det er langt unna meg? Nei. Nei, det hadde vært bedre. Ja.